Nå er det siste episode av Fartbloggers. Gjennom de episodene så har jeg egentlig lært sinnssykt mye. Både om meg selv, veldig mye om video og filmlaging. Ikke ferdig med videregående engang. Og det er nå livet på en måte begynner. Jeg er veldig spent på hva som kommer til å skje nå. Og tenker på etter videregående. Hvem jeg kommer til å henge med. Hva jeg kommer til å gjøre, ikke minst. Hvor jeg kommer til å gjøre det. Og det er så deilig å tenke på det, at nå er jeg endelig ferdig med videregående. Og den der skole, møte opp 08.10, være ferdig klokka 4, og så gjøre masse skolearbeid etterpå. Jeg liker ikke den formen. Og nå skal det bli utrolig godt å være ferdig med den. Kunne gjøre litt andre ting. Gjøre litt arbeid og jobb og opplevelser. Og det gleder jeg meg veldig til, og det er å kombinere de. Jobb og opplevelse. Så jeg er veldig spent, og det kule med det, det er at jeg har alt fremfor meg. Jeg har hele verden fremfor meg. Jeg kan... Hvis jeg vil, og hvis jeg jobber for det, så skal jeg få det til. Og det er så godt å tenke på. Og det er så skummelt å tenke på. For det er veldig lett for meg å bare sitte her i Bodø og ha en deltid eller en fast jobb og sitte og game på PC-en, for eksempel. Men jeg vil ut, jeg vil oppleve, jeg vil se verden, jeg vil få nye skills, jeg vil få nye erfaringer, jeg vil ta kurs, og jeg vil tilegne meg kunnskap. Det er så gøy, fordi jeg kan gjøre det. Og det er egentlig bare jeg som kan stoppe meg selv. Så tusen takk for at dere har vært med og følt med på mine opplevelser og utflukter. Så håper jeg at jeg kommer tilbake snart. Vi ses.